Hei. Nå skal vi ha en miljøvideo. Vi har tatt bare ting vi ikke liker. Det er ikke sånn at vi liksom... det smaker godt, vi tar det fordi vi liker det da. Men vi viser tingene etter hvert som vi skal ha det. Ja, hva skal jeg starte med? Den her, det er sånn sjokolade vi hater. Det er konfekt. Men vi vet ikke hva som er inni, vi har ikke sånn lapp eller noe sånt, men vi får kastet det i går. Så vi aner ikke hva som er inni. Og hvis vi ikke liker den, så løper vi bort til voksen. så da blir vi borte. Okay. Jeg tar halv først. Det er sånn ekkel greie. Er det karamell? En stygging, du elsker det, og jeg hater det. Det blir sånn kokos med noe sånn gelé. Du liker det jo. Ja. Ok, jeg må... Det er sånn litt drit. Du liker den, ja. Jeg var heldig. Kan du få vann? Kom da. Ok, Lina. Den var ikke så veldig god for noe mørk sjokolade. Du, hva drit. Æsj. Jeg har det i tennene. Det var noe kaldt. Deilig. Nå tar vi den. Fytti grisen, dere hater det verste sikkert. Det er sånn at vi skal ta en sånn. Vi liker det ikke, for det er sånn her. Nei, er det flott, dere? Da skal vi bare spise en der. Og vi hater de. Nei, jeg må ha vann her. Klar. Ja, herregud. Ferdig gå. Du er sterk, ja. Hvis ikke så... Ok, det var ille. Det svirer nå. Ok, men så var det. Hva skal vi ta nå? Skal vi ta... Hvor ble den? Nei, har du tatt den? Nei, der. Du, jeg har kommentert det. Bare gå inn på bloggen vår etterpå. Min. Nei, ikke skriv det. Ok, nå skal vi ta noe som vi hater. Det er det verste minst. Det er paprika. Vi hater paprika. Nei, jeg har ikke med vann. Gå og hent det. Hent det. Ok, jeg skal ta det som ligger på toppen først. Hva da? Det var sånn biter. Ok. Jeg sa ikke heller med en gang. Jeg tror det er chili. Jeg tror det er det også. Ok, vi så litt feil på plakka. Det var chili. Ja, det var ekkelt. Skal ta den. Herregud, hvorfor ikke stikker? Det smaker vondt i tennene. Og da vi tar. Ok, nå skal vi spise hele den. Med disse, bare sånn at jeg klarer det. Ja, det starter vi. Det er så seigt. Jeg synes ikke det her var godt. Nei, det er æsj.
Smaker skikkelig vondt med melis. Hva var det? Håper. Ja, nå skal jeg ta hele denne her i munnen. Skål. Hva frysninger? Må jeg spise hele? Det er liksom masse igjen da. Jeg har halvparten igjen av det jeg har spist. Mer enn det. Jeg kan svelge det med vann. Nei, det smaker jo vondt. Åh, æsj. Jeg har lyst til å spy. Jeg også. Godt til frokost, det her er jo kjempebra. Det er ikke frokost nå. Godt til frokost. Ja. Hvor må jeg se? Nei, jeg kan ha det. Skal jeg det? Men du må. Jo. Jeg skal tvinge deg i det. Nei. Jo. Nei! Jeg kan gjøre det selv. Nei, du skal helle det ut i vasken. Jeg skal ikke det da. Nå er jeg ikke glad. Nei, jeg greier det ikke. Nei. Nei, det neste her smitter jeg ikke. Det blir kvalm. Ja. Og masse dritt igjen. Jeg greier ikke det siste. Jeg bare sitter og slikker litt. Jeg har spist halve boksen, bare som en knall igjen. Jeg har spist mindre enn halve. Nei, æsj. Vet du hva? Ok. Her er det sukker. Nå skal vi spise en sånn babyskei med sukker. Det er jo ikke babyskjær, skjønner du. Nei, jeg gjør ikke det. Faktisk ikke. Faktisk ikke. Og så får jeg så mye. Oi. Det der var skikkelig smart. Det skal så mye av. Hvordan? Nei, det går ikke an å se for dere. Så mye. Ja. Æsj. Ok. Ha det. Ha det.